Det er jo en utrolig fin opplevelse dette her med å både høste mat i fjæren, tildre den og spise den i fjæren. Mm. Jeg tenker også på dette her med barn i forhold til nærhet til naturen. At de får en nærhet til det. Det å gå her og kunne være med og sanke. Det er også så viktig der, det er at de lærer at det er ikke all mat som bare kommer fra et supermarked. Maten vokser et sted, den dyrkes et sted, den bor et sted, og så kan vi spise den derfra. Kortreist. Kortreist og fersk mat. Her, Eli, har vi hurtigmaten i fjæren. Mm. Strandsnegl er der overalt i de aller fleste fjærer. Og det er veldig rask og god mat å plukke og spise. Og det vi ser det er at nede i vannet her, så er det snegl som kryper rundt på sneglene, på steinene mener jeg. Og de bruker en tunge til å skrape grønsken av steinene som de spiser. Ja, så de spiser rett og slett? Ja, de skraper grønsken av steinene. Og det er noe helt, altså det er alger for så vidt, sant? Ja. Men det er ikke sånne alger som flyter fritt rundt i vannet som blåskjellene lever av. Og som gjør at blåskjellene kan bli giftige. Så dette her er helt giftfritt? Dette er giftfritt. Helt trygt å spise? Hele året, og helt uavhengig av blåskjellvarselet. Og det som skjer, det er at nå har vi planlagt dette til å være lavvann. Og da er det mange snegler som ligger tørt her, og som er enkle å plukke. Og det som skjer da, det er at da må de lukke seg. Først så trekker de seg inn på steinen, og sitter fast med foten her, men etter hvert så vil de bruke, her ser du, foten liksom. Etter hvert så vil de lukke seg, og så har de en sånn negl som de bruker til å tette åpningen med, sånn at de ikke skal tørke ut. Så da bare plukker vi litt rett og slett nedi her? Plukker vi en håndfull eller to, akkurat det vi har lyst til. Her var det jo tett i tett. Ja da, det er masse. Det er en ressurs som blir veldig lite brukt i Norge. Og derfor er det vi prøver å fortelle at dette her det er noe av det raskeste og greieste du kan spise når du er ute på tur. Det skal så lite til. Her har vi en kjele, og så trenger vi et pittelite bål eller en primus. Og litt sjøvann, og så er vi klar. Så nå plukker vi så vi dekker bunnen her? Ja, eller hvis det er mange sultne, så putter vi mer opp. Ja. 5-10 snegl hver, så pleier de fleste å være fornøyd. Ja. Da har vi en liten kjele med snegl her. Og det vi trenger nå, det er litt sjøvann i bunn, og så en tannkvast for smaken sin del. Gi litt sånn grønnsakssmak. Og det er ikke mye sjøvann som skal til. Det er liksom bare for å ha litt saltvann i bunn, 0,5 cm. Og så tar jeg hvilken som helst tang, en kvast som dette her, og legger oppi. Sånn. Det er ikke mye vann som skal til, det er bare så det dekker bunnen. Da skal vi lage et lite bål. Ikke store bål jeg skal til for å koke noen snegler. Eventuelt så kan man jo selvfølgelig bruke stormkjøkken, men ikke alltid man har et stormkjøkken når man finner noen snegler. Så bruker jeg en liten tennbrikett. Og så nå skal det bare få fyre seg opp litt. Ja, da har vi fin fyr på bålet. Det er bare til å sette kjelen rett på bålet. Og så venter vi litt, og nå skal jeg følge med. For når det begynner å koke nå, så tar jeg tiden. Og nøyaktig 1 minutt er det som skal til. Koker du den lenger enn det, så forsvinner muskel inn i snegleskallet, og så får ikke vi tak i. Der begynner det å koke. Da ser vi på klokken, og så tar vi akkurat 1 minutt. Sånn, da har vi helt ut kokevannet, og så er det bare å servere snegle direkte på bordet her, på steinen. Og det du ser her... Jeg ser her, den har skiftet farge da. Sant? Den var brun, og nå er den blitt irrgrønn. Så den legger vi litt på siden som pynt da. Da har vi hver vår knappenål, og så fjerner vi denne lille neglen, eventuelt, hvis den sitter på. Og da er det å stikke knappenålen inn midt i muskelen her, og så trekk
trekke forsiktig ut. Og da får vi hele den snurrete sneglematen. Og så er det bare å ta putte i munnen. Åh, det var godt. Ja, lun. Lun og fin. Hva synes du smaken minner om? Litt som blåskjell. Litt krabbe er det mange som sier. Ja, ja. Enig. For meg så smaker den først og fremst strandsnegl, selvfølgelig. Men den minner om skalldyr generelt. Du får ikke bedre hurtigmat enn dette, altså. Og dette er noe som veldig mange barn liker. Det er en mild enkelsmak å like. Ja. Noen synes kanskje det er litt utfordrende med konsistensen, men med smaken er veldig lett å like. Altså. Og så er det jo fin mat å spise dette, som, litt som fingermass. Du blir ikke så veldig mett med en gang, og du kan sitte og prate mens du pirker ut snegler her. Så det er litt sånn kontinental mat dette her med sosialt. Ja. Trivelig. Det er kortreist, det er bærekraftig, det smaker godt. Sosialt. Sosialt. Nei, du får ikke bedre. Og det er turmat. Turmat, ja. Ja, rett og slett. Perfekt turmat. Trenger ikke ha maten med deg. Han nei, er der. Nei, altså blir du sulten, og du er i en fjære, så er det bare til å se seg rundt, og så finner du noe. Men kan vi si noe om sånn ernæringsmessig? Ernæringsmessig så er her en fin blanding av proteiner og fett og karbohydrater. Det er det. Og det fettet som er det, er lite fett, men det er marint fett. Så ernæringsmessig så er dette her, tror jeg, er godt balansert. Her fant jeg noe på en stein her. Vi har jo brukt snegl i dag, allerede. Strandsnegl? Strandsnegl, ja. Men så har vi en sak her. Veldig mange kaller det for albueskjell. Ja. Men det er faktisk en snegl. Og det er det mange som ikke klarer over. Det er litt viktig. Her er et skall fra et hjerteskjell, som vi fant nede i fjæren her også. Og skjell, de har to skall. Ah! Snegler har ett skall. Og det har denne albuesneglen. Så derfor så vet vi at det er en snegl, og den blir ikke giftig på samme måte som blåskjellet, og så videre, og så videre. Men, Arne, dette har jeg spist mange ganger, og jeg synes det er seikt, og det er bare en klump. Ja, og da har du stekt det på bålet til det er sprøtt, eller kokt det lenge, eller, ja, sant? Ja. Da blir det seikt. Ok. Disse skal spises rå eller veldig lett varmebehandlet. Akkurat. Og det skal jeg vise deg nå, så skal du få sjansen til å prøve dette igjen. Jeg bruker en smal kniv, en lommekniv, og så er det viktig å få den under skallet før den suger seg fast i steinen. Og så må du vippe den av. Sånn. Veldig enkelt her. Her ser du at det er en stor muskelplate her. Masse kjøtt i denne her. Og nå kan vi enten bare skjære rundt her med kniven, løsne den, og spise den direkte rå og kald. Men det jeg synes er greit, det er å rett og slett legge den på siden av bålet. Se her, ja, der trakk han seg sammen med en gang du la ned på. Ja, han gjør det. Så nå skal vi bare gi en liten tid til å løsne, rett og slett. Sånn. Der, ja. Der ser du faktisk han er løsnet. Nå skal jeg ta han kjapt ut av bålet. Og da kan du smake en albuesnegl sånn som det skal lages til. Jeg tar utfordringen. Han var ikke seig. Nei. Han var veldig mild. Han nesten litt mildere enn strandsneglen. Den er mildere enn strandsneglen, og så har han litt mer mineralsmak. Litt ja. I retning østers, liksom. Så dette er en fin ny variant av sjømat fra fjæren. Dette var noe annet enn det jeg har smakt før. Supert. Der har vi tare. Nå er det lavvann, så da går det an for så vidt med vanlige sjøstøvler og en ljå, en liten kort ljå som jeg har tatt med meg. Eventuelt vadebukser, det gjør ting litt enklere. Da er det fingertare og stortare jeg er på jakt etter. Her står det flott tare, rett under fjæremålet. Da bruker jeg ljåen til å kutte den med,
eventuelt kan bare trekke de opp. Og nydelig fine ferske tarrblader nå i mai, som er en nydelig grønnsak som vi skal lage tarrekjeks av. Ta med meg et par stykker her. Sånn. Der er jo så mye annet her. Der er jo tang overalt her som vi kan spise. Vi kan ikke gå forbi. Her er jo faktisk to veldig artige alger her. Disse lange strimlene her, de minner jo om noe vi kjenner. Dette kaller jeg for haspagetti. Eller martøm som den heter. Den er en av de få algene som faktisk er i sesongen om sommeren. Så når flest folk er ute og bader, så er disse gjerne på badeplassene. Og den kan vi steke sprø også. Så den skal vi ta med oss til bålet. Og så må jeg jo nevne at det kanskje fordi spesielt interesserte med noe kokkene synes er veldig spennende for tiden. På grisetangen så vokser der en rødalge som heter grisetangdukke. Eller som vi begynte å kalle den for trøffelalge, rett og slett. Og det er fordi at når denne blir tørket, så har den en nydelig smak av trøffel. Og hvorfor bruke importert trøffel når vi har en sånn deilig trøffelsmak her i den norske skjærgården? Vi kan jo ta med den, så kan den bli smakende på bålet. Det er jo utrolig flotte grønnsaker dette her. Nå i mai så er jo de helt rene og fine. Og jeg pleier å plukke de i april og mai. Hvis vi venter til ut i juni så blir de både litt styggere, der kommer en del påvekst her. Pluss at det ikke er mulig å få stekt sprø, sånn som vi skal gjøre i dag. Det vi har plukket her i dag, det er faktisk stortare, som ligner veldig på fingertare. Forskjell der, det er at når vi holder det med stilken sånn, så ser vi at stortaren den har trukket opp skuldrene. At bladene går oppover i forhold til stilken. Hadde vi hatt en fingertare, så hadde bladene gått nedover på denne måten her. Veldig ofte så får jeg spørsmål om hva er forskjellen mellom tang og tare. Det er jo planter i sjøen alt sammen. Og det er ganske enkelt. Tarene, de har en stilk som vokser i mange år, mens bladet, det vokser ut hver vår. På vinteren så er det sånn at det gamle bladet det er slitt og fått påvekst og alt mulig. Da begynner de å vokse det nye bladet mellom stilken og det gamle bladet. Det nye bladet vokser seg stort og fint, og litt ut på senvinteren så mister han da det gamle bladet. Nå når vi kom til mai så har du flotte, friske blader hele veien her. Tangen derimot, den er sånn at den vokser ett skudd hvert år. Sånn at tangen kan du sammenligne med en busk eller et tre. Da har du de friske skuddene ytterst. Mens taren den kan du sammenligne med en staude som kommer opp med nye blader hvert år. Så da har vi trær, og så har vi stauder. Da har vi litt forskjellig her. Men her har du funnet noe, Arne. Ja, det som jeg fant her, det var noen veldig unge skudd av en annen tare. Er det sukkertare? Dette er sukkertare, helt riktig. Den er bølget og lang, den blir jo like stor som fingertaren og stortaren og mye større egentlig. Men disse her, de ble født i fjor. Veldig fine, ferske skudd. Du kan egentlig bare smake på det litt sånn rå. Litt mild på smaken jo, men litt sånn knasende gode. Litt sprø. Knaser litt. Ja, men veldig mild. Veldig mild smak nå. Den er jo veldig mild på smak nå når den er fersk, men tørker du den eller steker den, så får du like kraftig smak fra denne som fra fingertare og stortare. Men det som er artig, det er at når du har store blader av denne her, så kan du klippe til firkanter og bruke den som naturlig grillfolie med smak. Og da kan du pakke inn fisk og grille på bålet sånn, på en grillrist eller i glørene. Veldig, veldig artig å bruke sukkertare til grilling. Da skal vi lage tarechips. Og det som er viktig når vi skal lage tarechips, det er at vi må skjære taren i veldig tynne biter. Så det jeg gjør først, er at jeg nå har jeg lagt flere blader oppover hverandre. Kutter
Og legger enda litt høyere. Kutter jeg enda en gang. Det er liksom for å ha minst mulig arbeid med selve finsnittingen til slutt. Sånn, enda en gang. Jeg deler på langs. Sånn, da har vi en god høyde på det. Og da er det 2-3 millimeter tjukke strimler vi skal ha her. Kokkene kaller dette for julienne-tjukkelse. Du ser nå når jeg har stablet det godt, så får jeg mange strimler ut av lite arbeid. Det slimet som kommer fra taren, det er alginat. Og det er noe som brukes i veldig mange kosmetikkprodukter. Det kan man godt, bare rett og smøre på huden. Skal du prøve litt, Eli? Få litt slim derfra, og så kjenner du at det blir liksom godt og myk i huden av dette. Veldig bra. Ja, da har vi fått god varme på bålet, og det er viktig for å få taren sprøm. Og jeg har med en bålvåk her. Man kan selvfølgelig bruke stormkjøkken igjen, men for å lage mat til flere så er det kjekt med en wok. Så har jeg rapsolje. Det må være rapsolje eller en annen olje som tåler høy temperatur. Olivenolje fungerer ikke. Og den har jeg med meg i en sånn turflaske, rett og slett, som jeg har hengende utenpå sekken. For å unngå at du får oljesøl inn i sekken. Det er veldig kjedelig. Ganske masse olje. Ja, det må være en god dash med olje. Det må det. Og da tilsetter jeg taren, litt av gangen. Og det som er så fascinerende, det er at fargen skifter når du varmer den opp. Fra denne brune tarefargen til en sånn irrgrønn, flott farge. Det er det mange som synes er fascinerende. Sånn. God varme, og så rører vi rundt hele tiden for at alt skal bli like mye varmebehandlet. Grønn farge. Ja, den er flott den her, altså. Til slutt så blir han litt mindre grønn da. Ja. Og det som skjer, det er at fargestoffene omdannes. Først alle karotenoidene mister fargen, og så er det klorofyllet som er grønt, som kommer frem. Og til slutt så brytes klorofyllet ned til teofytin, som er brunt. Derav disse fargeforandringene. Det passer seg litt for flammene. Hvis du bruker stormkjøkken til dette, så er det liksom bare å få god varme. Jobbe med det der, på samme måte som her. Det blir ikke så varmt, men da tar det bare litt lengre tid. Men er det for mye vind og du ikke får varme på pannen, så får du aldri sprøt, rett og slett. Så passer vi på å unngå at det svir seg da. Så hvis du ser at det begynner å krølle seg, gjør det snart nå, eller at det er noe som begynner å svi seg, så slår du ned litt på varmen. Da må vi løfte opp bak i litt. Da har vi skrudd ned 2 hakk på varmen. Men det er en fordel å ha så god varme som mulig, for at det skal ikke ta alt for lang tid. Her er det jo å ha litt tålmodighet. Og så er det jo greit også å ha i så mye tare som mulig. Det vil si, du har så mye tare som mulig, men samtidig må du få stekt alt, så du kan ikke fylle woken med tare. Nei. Da blir den ikke stekt. Så vi kunne vel her hatt dobbelt så mye som det vi har nå. Men nå er det også sånn at tare er veldig mettende. Så hvis du tror du må ha veldig mye for å bli mett, så er det feil. Det holder overraskende lite tare som skal til for å mettes. Og det som er, det er jo at dette er en grønnsak. Dette er havets grønnsaker. Samtidig så er det en del salt i dem. Men det er en type salt som er lav på natriumklorid, og dermed en sunnere type salt enn bosalt. I tillegg så har taren veldig høye konsentrasjoner av naturlig glutamat, som vi kjenner fra en del krydder som er smaksforsterker.
Og det er denne glutamaten som gjør at du har den helt fascinerende smaken. Det er jo denne umami-smaken som japanerne alltid har snakket om, og som vi europeere har begynt å lære oss å like de siste årene med sushi og andre smaker. Sojasaus har jo en del umami-smak. Men her er det altså naturlig umami i selve grønnsaken. Så da pleier jeg å si at du har smaksforsterkeren i dette her. Så da har du rett og slett både grønnsak, krydder og salt i en pakke. Så hvis du da steker etterpå fiskefilet, lyr, torsk, sei, i samme oljen her, så bare danderer du på tarvechipsen etterpå, så har du et komplett måltid med fisk, grønnsaker, salt og krydder. Men er det noe spesielt næringsstoff du vil trekke fram i taren også? Taren er jo en grønnsak, som vi har snakket om. Og dermed så har han samme vitaminene som vi har i landplantene. Ja. Men det er jo vitaminer som ikke finnes i fisken, for eksempel. Så dermed så kompletterer han det. I tillegg så er det veldig mye mineraler i tare. Og det er vel ingen annen matvaregruppe som har mer mineraler enn nettopp taretypene og de andre algene. Er det jod da, kanskje? Ja, jod er jo et veldig viktig mineral. Og faktisk så disse tarene, sukkertare og stortare og fingertare, de har verdensrekorden i jod, rett og slett. Faktisk er det sånn at bare 1 gram eller 2 gram av disse tarene er nok til å gi dagsbehov av jod. Ja, det er veldig interessant at du sier, spesielt i forhold til dette med, vi vet at jodinntaket til barn og unge er gått ned. Det er det. Så dette er jo 1 gram her, så er det opp igjen i det anbefalte. Ja, og et sånt måltid som vi spiser i dag, så har vi jod nok for denne uken her. Antagelig. Ja, veldig bra. Det lages jo litt opp. Det er litt som sånn grønnkål. Ja, det er det mange som sier. Ja. Det minner litt om grønnkål. Ja, det gjør det. Og det vi også hører her nå, det er at, hører du den lyden? Ja, det begynner å sprake litt. Ja, det begynner å høres ut som stålull i pannen her, rett og slett. Ja. Og det er først når du hører den lyden der at du vet den er sprø. Ja. Så det jeg har gjort nå, nå har jeg fortsatt å røre på lav varme. Men fremdeles har han den gode grønnfargen litt blass. Han har en del, ja. Litt svakere nå enn han var i sted. Men det er fremdeles grønt deler av den. Ofte så skal du holde på litt lenger enn du tror. Men ikke svier. Men ikke svier, nei. Så nå er det svak varme. Nå holder jeg den helt på siden av flammene her og litt høyt oppe. Tare har såpass mye jod at vi faktisk kan få for mye av det. Og det vi vet er at de som spiser tarepulver som kosttilskudd hver eneste dag, de kan få for mye. Og det kan være like uheldig som for lite jod. Men dette er vel kanskje mer en sånn garnityr ved siden av, eller en grønnsak ved siden av, en sjelden gang. Så. Det er viktig. Når vi spiser det som mat, så er anbefalingene fra Mattilsynet at man skal spise det i normale måltidsproporsjoner, og ikke som slankemiddel eventuelt, eller kosttilskudd, uten å vite veldig hva du gjør. Sånne måltider som dette noen ganger i uken er helt fint. Men nå ser jeg det for meg litt med en fiskefilet, torsk, lyr, sei. Ja. Det er litt hvite mot dette her. Ja, det er veldig fint. Det er veldig fint. Den smaken til. Men nå kan vi prøve. Skal vi se om den er blitt sprø nok her. Ja, den er veldig varm nå. Den er litt varm, så jeg tror du skal ta den i luggen. Sånn. Ja, den var veldig varm. Skal vi se om den blir... Ja. Den er helt... Oi, det knaser. En knasende sprø. Oi, det er en spennende lyd til barn da. Ja, og faktisk, så, det var en kokk som sa til meg. Det er en veldig viktig del av det at noe skal være sprøtt, er den lyden inne i hodet. Smaksopplevelsen, ja. Smak og lyd. Ja. Mm. Ja, så denne var knasende sprø. Så dette er jo chips da. Så dette er jo umami-smaken, den femte grønnsmaken vi kjenner her. Veldig tydelig. Masse umami. Den er blitt akseptert som en grønnsmak, den nå i Norge. Ja, han har jo det. Altså, vi har lært mye fra Asia, blant annet gjennom sushi. Så umami, det vet vi hva er nå i Norge. Det visste vi ikke for 10 år siden. Og det er jo derfor det er så spennende å ha dette til og annen sjømat, for det forsterker smaken til fisken eller sjøkrepsen. En masse smak i så lite, altså. Ja. Og det er jo kjente smaker. Ja. Altså, for barn så er jo dette smaken av chips. Sant? Det minner om chips, det er bare litt kraftigere. Og, ja, og konsistensen også minner egentlig. Så dette er tarechips. Dette er tarechips. Sånn lager vi tarechips. Fantastisk. Dette tenker jeg at barn må få oppleve.
rett og slett. Og voksne også. Ja, ja. Ja. Barnene kan komme hjem igjen og vise de voksne. Ja. Mm. Da, Arne, da har vi hatt en dag i lag, og da er det vel på tide å oppsummere. Ja, i dag har vi jo prøvd oss på flere av de delikatessene vi kan finne i fjæren. Vi har spist strandsnegl og albuesnegl, og vi har lært om forskjell mellom skjell og snegler. Så har vi spist stortare, som er nesten lik til fingertare, og vi har sett på to typer tang og lært forskjell mellom tang og tare. Så er det en ting som mange lurer på, som er viktig å få frem. Er det noe av dette som kan være giftig? Mm. Og alle har jo hørt om at blåskjell og andre skjellarter kan bli giftig. Og derfor så har vi blåskjellvarselet. Men når det gjelder både snegler og alle typer tang og tare, så er det ikke noe av det som er giftig. Mm. Og dermed så kan vi trygt spise oss gjennom at vi finner i fjæren. Så det å ta med seg barn og elever da, i skolen med her, så har vi da et kompetansemål i grunnskolen i mat og helse, så heter «Lager mat i naturen og bruker naturen som ressurs». Ja, og det har vi jo absolutt gjort i dag. Ja. Nå har vi sett hvor sjømaten bor ute i fjæren her, og vi har høstet og tilbredt og spist i fjæren. Ja, og i tillegg så får man en naturopplevelse. Vi får kjenne på litt vind, litt sol på kroppen, regn og hørt bølge og vært ute i disse omgivelsene. Ja. Det har vært en nydelig dag, og dette må jo alle få oppleve som en del av skoleutdannelsen. Da er det bare til å takke for i dag. Likeså. Ja, det har vært kjekt. Det har vært veldig kjekt.